sammen, det er meg, Jenny. I dag har jeg tenkt å fortelle om mine egne experience med spøkelser og overnaturlige hendelser. Og først, dette må bare bli sagt. Hvis dere blir lett redd av sånne ting, så burde dere ikke se denne videoen. Ikke det at det er sånn sykt skummelt, men sånn at folk ikke kommer etterpå og sier at jeg ødler hele nattesøvnen deres. Jeg kan egentlig bare starte med at der bodde før. Det var en periode der meg og brødrene mine delte rom, fordi at mamma og pappa holdt på å pusse opp den øverste etasjen. Loftet da, sånn at meg og storebroren min skulle få et helt nytt rom. Oppe på loftet. Og så en natt da jeg så på rommet med brødrene mine, så sto det en mann rett på siden av sengen min, og jeg ble livredd. Først så bare lukket øynene mine og løp ned, og det er veldig mange år siden jeg tror jeg gikk i sånn badeskole i hvert fall. Jeg vil da si at det gamle huset jeg bodde i var hjemsøk. Jeg håper ikke leieboerne mine ser på YouTube-kanalen min. I hvert fall. En annen gang så skulle vi til London. Det var ikke når jeg dro i London nå i høst. Jeg var til London 3 ganger. Dette har ingenting med saken å gjøre. Det var i sånn 2012, tror jeg. Så vi drar da til London, og vi har kommet til hotellet. Det ser ikke så sykt flink til å fortelle historier. Siden mormor og tante var med oss, så skal de dele rom. Jeg tror ikke dette har noe med sakene å gjøre, men de går inn på et rom. Det rommet var det noen folk på. Og jeg husker ikke om det var det rommet, eller om det var et nytt rom de fikk igjen, som stinket dødt, rett og slett. Men jeg tror ikke det har noe med sakene å gjøre. Men i hvert fall, så bare fast forward et par netter. Den ene kveld da, rett før vi skal legge oss, og så begynner mamma å ta sånn bilder over oss. Da jeg merker i hvert fall at hun sitter og klikker og klikker og klikker og klikker. Så tenkte jeg ikke mer over det, bare mamma slutter å ta så mye bilder over. Det er nok bilder nå. Den samme natten så våkner jeg opp. Jeg vet ikke hvorfor jeg våknet. Dette er sykt lenge siden da. Så jeg våkner, og så ser jeg opp mot døren på hotellrommet. Og der står det en gutt. Og jeg begynner å skrike og hylgrine. Det er ikke alt det gale som var med London-turen. Jeg tror det var dagen etterpå, så forteller mamma oss hvorfor hun tok så mange bilder. Og det er det at hun så sånne, jeg tror det heter orber. Orber er et fenomen som dukker opp på bilder og videoer som oftest fremstår det som hvite runde objekter i bildet. Men de dukker også opp i andre formater og farger. Mange mener at det er synonyme med sjeler, ånder eller spøkelser. Og mobilen hennes var jo nå full av disse bildene. Og så når vi skal reise med fly, så klarer hun å miste mobilen sin på flyplassen i London. Den telefonen blir ikke med oss hjem igjen til Norge. Alle bildene der er helt forsvunnet. Historie nummer 3. En påske da jeg var hos noen i familien min. De har på en måte et lite anneks der vi sover utenfor huset. Så vi skulle bare gå fra huset borti. Det er kjempefint. Da, det er liksom ikke en mod. Mamma og pappa måtte jobbe og sånn, så de ble hjemme. Da står meg og mormor i gangen, og så skal vi ut igjen etter for å legge oss. Og så er jeg bare sånn, nei, jeg skal bare ta på meg sko, så du kan bare gå i forveien. Og da går mormor i forveien, jeg hører døren lukke seg på annekset, for det er ikke så langt unna huset. Så ser jeg opp mot døren, og det er sånn dør med sånn glassvinduet. Jeg så en skikkelse av en dame utenfor døren. Jeg sier liksom mormor, og så åpner jeg døren, og så ser jeg rundt meg bare mormor, og så fortsetter jeg å rope til mormor da, men så løper jeg ut i en ekse, og der har mormor vært evigheter. Men hvis vi tar og fast tilbake mange år, så har jeg da blitt fortalt at i det samme huset, så har jeg en natt løpt ut i stuen og sagt at det var en dame som sto og ristet i sengen min mens jeg prøvde å sove. Siden mamma og pappa ikke var med oss på den turen, så skulle de hente oss på togstasjonen i Bergen. Og så sier jeg da til mamma, du mamma, jeg syntes jeg så noen utenfor vinduet. Mamma sa han, åja, jeg vet hva du mener, jeg har sett henne før også. Og da hadde jeg ikke nevnt at det var en hund, og ja, mamma basically visste hva jeg mente, fordi at hun også har opplevd på en måte det samme. Meg og mamma er sånne der ghost hunters. Mamma har også opplevd en del ting. Mamma burde ha en egen YouTube-kanal, My Ghost Stories and Finding Ghosts. Det er i hvert fall de historiene jeg husker. Jeg har skjønt. Har du mett over hva det er? Jeg har skjønt. Jeg har skjønt. Jeg har Håper dere likte denne videoen, selv om det var veldig rotete. Jeg må bli bedre på det her. Men hvis dere likte denne videoen og har lyst til å se mer, gjerne kommenter ned i kommentarfeltet. Og så snakkes vi med neste video. Ha det bra! Jeg må slutte å gjøre det da. Det går ikke siden jeg har objektivet og sånn.